Nei, fagdagen viktig fordi at vi kommer over 100, det har vært påmeldt nå, fagfolk sammen som skal diskutere noe vi veldig opptatt av alle sammen. Og her skal det presenteres prosjekter som har gjort mye erfaringer. Og det å kunne ha en hel dag og sitte og snakke om og høre innlegg om folk som har gjort erfaringer på mobilformidling, det tror jeg veldig nyttig for alle, og i hvert fall for oss i Kultur- og Naturreise, som skal opp med noen tjenester i løpet av disse to årene. Og så tror jeg det nyttig for andre som kommer å få en dag med faglig påfyll. Det alltid godt med gode diskusjoner mellom fagfolk. Og forslag og tips til hvordan man kan gjøre det. Mye inspirasjon, mye guts, mye, ja, mye inspirasjon til vårt videre arbeid i prosjektet vårt. Som vil gi oss en dytt, ytterligere dytt videre i vårt eget prosjekt. Det håper jeg har av denne dagen. På konferansen så er det jo et utrolig stykke med, eller et utrolig beite med fagfolk som er samlet på et sted, både av de som sitter i salen og med innlederne. Så samlet sett så må jo dette være helt fantastisk å kunne dra ut så mye erfaringer fra alle de fagfolka. Og jeg tror vi kan få ganske mange nyttige diskusjoner, bare vi greier å få tid til de, som peker på sentrale ting i forhold til mobilformidling, og det går både på teknologibruk og på type fortellinger, type innhold som skal formidles, og hvordan dette settes sammen. Så det tror jeg blir veldig spennende.